Nå skal vi se litt på utseende og designet her inne i OneNote, og vi skal titte litt på skriftstørrelse. For å gå og se på for eksempel linjer eller ruter på arket, så må vi gå på skillekortet visning på toppen her. Og så går vi her det står hjelpelinjer. Hvis vi trykker på pil nedover her, så får vi mange valg. Her ser vi, her er det veldig tett mellom linjene, så kan man gå og velge valg der det er stadig større avstand mellom linjene. Vi kan gjøre akkurat det samme på det vi kjenner igjen fra kladdeboka i matematikk med ruter. Her er det masse forskjellige rutestørrelser som vi kan velge hvis for eksempel noen skal tegne oppe på, eller kanskje du vil ha det hvis det er matematikkspørsmål som temabakgrunn. Jeg velger nå en ganske stor en av valget her. Og så går jeg inn, og så klikker jeg meg inn et sted, og nå skal jeg gå på hjem, og så velger jeg skriftstørrelse 72, og så skriver jeg Magnus mitt. Magnus Nord. Der har jeg skrevet det. Så mens vi først er inne og tittet på denne skillekortet som heter visning, så tenkte jeg skulle gå gjennom en del andre ting som lå her også, bare for å vise det. Jeg har tidligere sagt at jeg synes det er for lite farger i OneNote. Det kan du gjøre noe med her på visning og gå under sidefarge. Og her finnes det en del sånne svake farger som ikke forstyrrer for mye kommunikasjonen. Men du kan for eksempel ha gule sider for ting du skal gjøre. Du kan velge en annen farge. Du kan ha blått for notatene dine og så videre, så kan du ha en del farvekoder. Og hvis du jobber ut mot elever, så kan du godt for eksempel alltid ha en farge på arka de skal gjøre noe, og en annen ting for ting de skal lese som pensum for eksempel. Til slutt så vil jeg vise hvordan du kan bruke OneNote hvis du regelmessig skriver ut. Da går vi på visning igjen, og så går vi på papirstørrelse. Anbefaler selvfølgelig ikke nødvendigvis å hele tiden skulle skrive ut. Vi er jo kanskje i det papirløse samfunnet, men hvis du ønsker å gjøre det, så går du til papirstørrelse, og så går du bort til høyre her, og så der det står automatisk, der velger du for eksempel A4, som er sannsynligvis den størrelsen som det oftest blir skrevet ut av. Og da har du valgt en annen papirstørrelse. Husk at disse valgene her, zoom inn og zoom ut, det har bare noe å si med dette utsnittet du ser av skjermen, har ingenting med utskrift å gjøre.